Det er ikke noe dyrt. Hvis det koster mye penger, så føler jeg at jeg må kjøpe noe dyrt tilbake og gi tilbake. Det er ikke noe særlig også. Nei, jeg vil ha bare billige ting. Altså, kjøp noe her. Bare ønsk meg god jul. Det er alt for mye nips og tull. Altså, huset er jo fullt av skit. Gi av deg selv. Gi av din tid til andre. Det er rart å få sånne strikkasokker og sånne. Først, jeg klør dem. De klør så helt inni hampen. De klør. Gensere og strikkagensere og skjorta og underbukser og alt. Det klør. Ikke strikk dem. Vær så snill. Hvis du har så dårlig råd at du ikke kjøper noe skikkelig julegave til folk, så ikke kjøp noe jugel og drit som folk ikke vil ha, som du ikke vil ha selv.